President. Denne saken dreier seg altså om det som kalles for akademisk frihet. Og akademisk frihet en flott ting. Det hele Stortinget sikkert enige om. Akademisk frihet innenfor forskningssektoren kan på mange måter sidestilles med ytringsfrihet i samfunnet for øvrig. Og akademisk frihet nærmere definert i en NOU fra 2006 til å omfatte frihet til å stille spørsmål, frihet til å bestemme hvilket materiale og hvilke metoder man vil benytte for å finne svar, og frihet til å legge frem hypoteser, resultater og resonementer offentlig. Det har vært bred enighet i komiteen om at praktisering av akademisk frihet for forskere bidrar til en bedre og mer opplyst samfunnsdebatt, samfunnskritikk og dermed også samfunnsutvikling. Så har representantene Trine Skei Grande og Borghild Tenden prisverdig tatt opp spørsmålet i sitt representantforslag om hvorledes den akademiske frihet kan tydeliggjøres og forsterkes ytterligere for den delen av forskningsfeltet som faller utenfor og ikke omfattes av universitets- og høyskoleloven. Stortinget har gitt forskere som ansatt ved universiteter og høyskoler et særskilt lovfestet vern om sin akademiske frihet i universitets- og høyskoleloven. Spørsmålet da, kan man gjøre noe tilsvarende for øvrige forskere som ikke omfattes av denne loven. Det vil si altså forskere som for eksempel ansatt i ulike forskningsinstitusjoner, forskningsinstitutter med videre. Og det altså slik at disse forskerne, disse institusjonene utenfor loven, står for ca. 70% av den samlede norske forskningsinnsatsen. Så det altså en betydelig sektor som i dag ikke har et særskilt lovfestet vern for sin akademiske frihet. Representantforslaget reiser jo en viktig prinsipiell problemstilling og setter fokus på et viktig prinsipielt spørsmål om akademisk frihet. Men representantforslaget har også sitt konkrete utspring, eller foranledningen av en konkret episode der en høytstående embedsmann i Landbruksdepartementet gjorde det vi må kunne oppfatte som et forsøk på å skal vi si kneble en forsker ved Statens institutt for landbruksforskning som hadde ytret seg i en kronikk i Klassekampen i september i fjor, kritisk om regjeringens landbrukspolitikk. Komiteens flertall har likevel sett det slik at dette enkeltstående tilfellet, som et svært uheldig og overtramp, likevel ikke kan benyttes til å så tvil om den akademiske friheten truet på generelt grunnlag. Komiteens flertall også opptatt av at en lovregulering av den sektoren som i dag altså faller utenfor universitets- og høyskoleloven, vil være et uheldig og uønsket virkemiddel. Det vil være nødvendig å lovregulere denne sektoren dersom man skal kunne lovfeste den akademiske friheten for sektoren på lik linje med universitets- og høyskolesektoren og lov om universitet og høyskoler. Det likevel slik at et forsøk slik det beskrevet mot denne forskeren ved Statens institutt for landbruksforskning å anses som et overtramp. Vi har fra komiteens side, likevel da ønsket å innstille til Stortinget på at Stortinget ber regjeringen fremme forslag som på en egnet måte tydeliggjør den akademiske frihet for forskere ved institusjoner som ikke omfattes av universitets- og høyskoleloven. Statsråden har selv i et brev til komiteen gjort rede for at det finnes måter å tydeliggjøre den akademiske friheten på. Det kan skje gjennom tydeliggjøring av krav om akademisk frihet i brev
til de institutter og institusjoner som mottar bevilgninger fra staten. Det kan sannsynligvis også tydeliggjøres på andre måter, men dette ønsker altså en samlet komité at regjeringen kommer tilbake til Stortinget med forslag om. Takk.